Halla folkens, Simen eller Ponderen her, og i dag så er vi endelig her med første episode av Hockeyhjørnet. Hvordan føles det, Ole Marius? Ja, godt å være i gang med ny sesong. Det er digg, ass. Hockeysesongen er ikke Hockeyhjørnet, men sesongen. Yes. Ja. Nei, men det er jævlig digg. Endelig så er hockeyen i gang, liksom, og... Nei, nå er det mye som skjer fremover for oss hockeyinteresserte, og vi har jo prøvd nå... Start opp den podcasten her da, og håper dere setter pris på det, og håper vi kan underholde dere litt, og ja. Ja. Det har vel vært mangel på norsk hockeypodcast, sånn jeg har skjønt i hvert fall, så det er jo greit å bidra. Ja, jeg har ikke vært borte noen i hvert fall. Så... Nei, ikke heller. Ja. Men jeg tenkte vi kunne starte med å introdusere oss selv litt da, i hvert fall så lenge det første episode, så de som ser på blir litt bedre kjent med oss. Ja. Jeg vet ikke om du ville begynne, ja. Ja, jeg heter Ole Marius, jeg er 18 år, bor i Oslo, er skribent for hockeynorge.no, så jeg er jo mye rundt på kamp, mest i Oslo-området nå da, så en del på Hamar. Jeg vet ikke om det er så mye mer å si, jeg. Yes, nei, jeg måtte bare trekke litt på smilebåndet der, fordi jeg fikk så jævlig sånn, jeg linket det så jævlig med sånn skolegreier, vet du. Du vet på skolen når den skal fortelle litt om seg selv og sånn, når den er i ny klasse, jeg fikk så jævlig den følelsen. Det er sånn jeg vant til å introdusere meg selv, så det blir sånn, vet du. Det blir det. Nei, men mitt navn er Simen, eller Ponderen. Jeg driver med YouTube, egentlig. Og har en gamingkanal på YouTube. Og ellers veldig interessert i hockey. Og prøver å være på... Altså, Storhamar er mitt lag, så jeg prøver å være på absolutt alle kamper til Storhamar, alle jeg har mulighet til. Og prøver generelt å følge ellers med da, på hockeysesongen. Jeg er jo veldig interessert i NHL også. Ja, jeg har jo også følget med på SHL og NHL. Og... Ja, SHL er jeg faktisk dårlig på, det må jeg innrømme. Det må jeg innrømme. Ja. Jeg burde bli litt flinkere der også, egentlig. Ja, det er en morsom liga, hvis du bare... Hvis man gidder. Ja, det er jo en del nordmenn der da. Så... Eller en del, men det er jo noen nordmenn der, så... Det begynner å bli ganske mange. Yes, nei, men da har vi vel egentlig introdusert oss selv. Da tenkte jeg at vi kunne svare på noen spørsmål. Og angående det, folkens, så skriv gjerne spørsmål til oss på Facebook-sida eller på Twitteren vår, som vi kan ta i neste episode, eller i kommentarfeltet på YouTube. Så skal vi prøve å ta det til neste episode. Ja. Vi har fått inn fire spørsmål her. Skal jeg lese dem opp? Ja. Det første vi har fått inn er, hva synes dere om Lillehammer ishockeyklubb? Hva synes du, Ole Marius? Vil du ha min oppriktige mening, eller vil du ha min supportermening? Jeg regner med de vil ha litt blandet mening, kanskje? Begge ja, meninger? Nei. Altså, Lillehammer er jo en klubb som er der, liksom. Jeg har ikke noe forhold til Lillehammer, bortsett fra at vi fra Hamar liker dem ikke så godt. Nei, nei. Det er sånn. Men... Spillemessig så er de jo, det er jo et lag som burde være med i toppen, mener jeg. I år er det kanskje litt tynt, men de har produsert mye bra. Det har de, ikke så mye gul. Ja, det som også er greia da, er at i det vi spiller inn her, så har vi jo akkurat tapt mot Lillehammer og Storhamar ja. På hjemmebane, og det påvirker jo litt mening, men jeg synes faktisk de spilte bra i går, men da, jeg synes Storhamar rakna litt i siste periode, men det kan vi prate om etterpå. Ja, jeg så ikke kampen, fordi Sumo var ikke helt med i går, så... Ja. Nei, nei, men vi skal opp, eller ramse opp kampene som har spilt og prate litt om noe og sånn etterpå. Men for å svare på spørsmålet ditt da, så synes jeg at Lillehammer har gode spillere, men det er jo selvfølgelig, som Ole Marius sier, ikke noe klubb vi fra Hamar liker. Men jeg tror det kan bli et bra lag. Vi skal også prate om tabellen etterpå, så yes, da får du litt svar på hvor vi tror Lillehammer kommer til å ligge også da. Ja. Så har vi fått topp 10 spillere i ligaen, men den vil vi vel vente med til litt lenger ute i ligaen, vil vi ikke det? Det er litt tidlig, føler jeg. Ja, litt tidlig. Yes, og så har vi fått to spørsmål som på en måte kan linke sammen. Topp 3 i Gateligaen denne sesongen, og hvor vil dere plassere lagene på tabellen? De to spørsmålene kan vi jo linke sammen egentlig, for topp 3 blir jo tabellen liksom. Vi har skrevet en tabell her. Jeg vet ikke, skal du eller jeg lese den opp, Ole Marius? Det må... Ja, jeg kan finne frem, jeg vet du. Jeg har på mobilen, ja, da, så det blir litt... Ja, nei, men bare finne frem. Jeg tror vi var nesten helt enige. Vi hadde bare
en forskjell der. Ja, en innvending på 6. og 7. plassen der. Yes, stemmer. Ja, ja, vi har satt Kongsvinger på 10. Mm. Det er jo ikke et lag som egentlig har noe oppi der å gjøre, men ja, de fikk jo plassen litt ufortjent. Ja, det er enig. Jeg tror ikke de kommer til å gjøre det bra, men altså, alle lag kan jo overraske. Men vi må jo fortsatt skrive en tabell utifra det som er realistisk, så ja. jeg tror Kongsvinger blir på 10. Der er vi enige. Ja, og så er det mangler Star på 9. Mm. Blir litt det samme som Kongsvinger. Litt ja. fort gjort det å komme opp på den måten. Ja, men jeg tror faktisk, jeg har liksom fått inntrykk av at Frisk Asker er skikkelig dårlig i år, og jeg føler at Manglerud er bedre enn Kongsvinger, så jeg tror, altså hvis det skal bli en endring der, så tror jeg at Manglerud kommer over Frisk Asker, men jeg er enig at Manglerud er på 9. Ja. Men det ser ikke bort ifra at Frisk Asker kan komme på 9. Der er alt er mulig i år. Men dem har vi da altså satt på 8. Frisk Asker. Ja. Og så kommer det vi er uenige om, da. Ja. Der har du satt Lillehammer på 7. plass. Jeg mener ja. Stjernen på 7. plass. Jeg vet at Stjernen har fått et mye bedre lag i år, men jeg tror fortsatt de kommer til å komme på 7. plass under Lillehammer. Ja. Ja, det er en teori jeg kan slenge meg på det, altså. Det er, ja. Ja. Så da blir det Stjernen på 7. plass og Lillehammer på 6. plass. Ja. Og så kommer laget våres, Storhamar, på 5. plass. Ja. Deretter Lørenskog. Og så yes. får vi svare på spørsmålet til han som spurte om topp 3 da. Ja. På 3. plass tror vi Sparta. Yes. Sparta har gjort en del innkjøp, eller fått en del ganske mye. Ja. Nå kom den utenfor en res. Men ja, de har gjort en del innkjøp, og jeg tror de blir harde i år, ass. De tapte jo mot Stjernen, men det er jo også noe vi skal prate om etterpå. Ja. Så er det Vålerenga på 2. plass. Og det er rett og slett bare fordi at førsteplassen går til Stavanger, og det er fordi at jeg tror Stavanger blir helt uslåelig i år. Det virker sånn. De blir helt uknuselig i år, virker det som. Ja, blir så, det blir et sterkt lag. Yes, du er enig. Er det noe du vil legge til? Nei, egentlig ikke. Det høres greit ut, alt. Ja, da har ja, nei, men ja. Da har folk fått svar på spørsmålene sine, så da kan vi egentlig bare rusle over til neste punkt, som er kamper frem til nå. Ja. Og det er jo, skal vi se her, nå må jeg, der har jeg en. Jeg vet ikke, skal jeg lese opp kampa og så prate litt rundt dem? Ja, det kan jeg. Første kampen jeg får opp her er Kongsvinger mot Lørenskog. Der vant Lørenskog 4-1. Har du noe å si om den kampen i det hele tatt? Jeg har ikke sett noe fra den kampen. Nei, jeg har ikke sett noe av den heller, men det er vel fortjent i forhold til spillestall. Og ja, jeg regner med det. Jeg regner med at det ikke, det var ikke noe bombe at Lørenskog vant den kampen. Og så har vi Stavanger Oilers mot Frisk Asker. Ja. Jeg leser forresten opp hjemmelaget først. Bare så dere er sikre på det. Der vant Stavanger 4-2. Og heller ingen bombe. Jeg trodde kanskje at Stavanger skulle vinne med enda flere mål. Ja. Hvis jeg skal legge til noe. Ja, det, jeg har egentlig ikke så mye med å legge til der heller. Det burde vel kanskje, ut fra lag, hvordan laget er, så burde vel kanskje vært litt flere mål. Sånn. Ja. Spillmessig. Mm. Og så har vi en overraskelse her. Stjernen Hockey 7. Sparta og Sarpsborg, 4. Og det kom som en overraskelse på de fleste, tror jeg. Ja, jeg satt jo på Jordal under den kampen. Mm. Og når sluttresultatet ble lest opp, så fikk jeg litt bakordsveis. Ja, det var veldig spesielt. Nei, det er nok ingen som forventet det, men jeg lurer litt på hva som skjedde der. Jeg vet egentlig veldig litt om den kampen også, men jeg kan se for meg at Tommy Johansen Ratt ikke har hatt sin beste dag på jobb, for å si det nei. Sånn. Nei, det er en ny klubb og en ny sesong, og det tar litt på, tror jeg. Starte rett sånn, en ny klubb. Ja, nei, jeg vet ikke. Det er liksom det eneste svaret jeg har når man ikke har sett kampen. Men her har vi en kamp, nei, nå har vi Lillehammer 5, mangler du Star 1, heller ingen bombe det heller. At Lillehammer vinner 5-1 der, ja, vi kan egentlig bare gå over til neste.
Vålerenga ishockey 2, Storhamar Dragons 4. Den kampen så jeg, så her kan vi prate litt om kampen. Ja, den så jeg også. Ja, da har vi, der har vi litt å prate om. Det var jo en TV-kamp også, så det sikkert flere av dere som så den. Ja. Og det var vel en veldig dårlig første periode av... Kom det Facebook-lyder her? Det var veldig uprofesjonelt. Det lukket igjen med en gang. Men ja, det var en veldig dårlig første periode av... Storhamar slapp jo inn to mål i første perioden. Yes. Ja. Mm. Og så hentet de seg opp i andre og tredje periode og vant faktisk kampen. Tredje perioden var vel best for Storhamar sin del. Ja, det skjedde noe i andre pause der som ga dem litt mer guts, virker det som. Og for, for oss som Storhamar-supporter, jeg begynte nesten å grine, husker jeg, når den der... åpent mål-greia, når det gikk inn, for da visste jeg at seieren var sikret, og starte sesongen med borteseier mot Vålerenga, det er alltid bra for en Storhamar-fan. Ja. Så det er en kamp jeg er veldig fornøyd med. Skal vi bare gå over på neste? Ja. Da er det Sparta, 6, Stavanger Oilers, 3. Ja. Det er overraskende, synes jeg. Ja. Det er jo to lag da, som vi har tippet opp i toppen, så det er jo... Ja, men at det skulle bli så stor forskjell, som tre mål. Ja, ett mål hadde liksom... Ja. Det hadde vært greit, men tre mål. Tre mål, ja. Etter at Sparta også, men det kan jo ha girt opp Sparta litt da, at de hadde så dårlig kamp, den forrige kampen. Kan nok ha litt å bety. Så har vi Lørenskog 2, Vålerenga 4. Ikke noe bomberesultat det heller. Nei, klassisk katoppgjør. Mm. Vålinga vil vise at de ikke er så dårlige som de var i siste perioden i mot Storhamar. Yes. Og så har vi den kampen vi pratet om i stad. Storhamar Dragons 1, Lillehammer 4. Og det var, hva skal jeg si, det var veldig jevnt i første og andre periode. Det ble 1-1 etter andre periode, og så bare rakna Storhamar helt i tredje periode. Skikkelig fiasko i tredje periode, egentlig. Jeg følte liksom ikke noen fikk til noe, jeg. Nei, som sagt, så fikk jeg ikke sett kampen, så jeg har ikke noe å innvende der. Men, nei, men det er liksom det jeg har å si, at det var dårlig, rett og slett. Og så er det to kamper som skal spilles nå, men dem får ikke vi prate om nå. Vi spiller inn det her på søndag, men vi legger det ut på mandag, så da har de to kampene vært. Og det er, skal vi se, det er da Manglerud Star mot Stjernen og Frisk Asker mot Kongsvinger. Hva tror vi da? Vi kan si hva vi tror om den kampen, så får dere se i morgen hva som skjer. Stjernen burde vel ta det, regner jeg med. Ja, regner med det. Ja. Det burde være Stjernen som tar det der. Jeg får jo opp live-resultatet her nå, men det er litt vondt å lese opp det kanskje, vet ikke. Ja, nei, vi gjør ikke det. Nei. Vi leser ikke opp det. Dere får se i morgen, for da er kampen ferdig spilt. Ja. Og så er det jo Frisk Asker Kongsvinger. Der kan du jo tippe begge veier, hvis Frisk Asker har en dårlig dag. Men jeg tipper Frisk Asker tar den. Ja, jeg regner med det, ja. Yes, det var de kamper som er spilt hittil. Det her kommer vi til å gjøre fremover også i fremtidige episoder, og lese opp kamper og prate litt rundt om og sånn. Og noe vi ikke har gjort i dag, som vi kommer til å gjøre mer fremover, er å lese opp nyheter og prate rundt nyheter og sånn. Men det har vi ikke gjort nå, fordi at det er såpass tidlig på sesongen, så det er ikke så mange nyheter å prate om. Men når det kommer, så vil vi også prate om det. Ja, det er veldig tynt med nyheter. Jeg har sett over alle sider, og det er ikke så mye noe. Det er ikke noe sånn kjempespennende å prate om. Nei. Det er ikke det. Og da har vi et punkt til, som er NHL 15. Ja. Det kom jo i posten på onsdag. Torsdag. Yes. Og ja, nei, jeg kan begynne. Jeg har det på PlayStation 4. Du har det vel på Xbox 360. Ja. Så der er det faktisk store forskjeller også, som vi kan prate om. Men jeg er veldig fornøyd med spillet. Jeg har spilt det veldig mye. Jeg trives med de nye oppdateringene og sånt på PlayStation 4. Jeg vil også legge inn en liten snikreklame til kanalen min, Pondern. Søk etter den, for der kommer jeg til å legge ut NHL 15-videoer, hvis dere er interessert i å se på det, fra gameplay. Men jeg er fornøyd. Hva vil du si om Xbox 360-versjonen, Ole Marius? Nei, altså det er jo, for min del på 360 så er det som å sitte og spille NHL 14. Ja. Bare det er jo
det har jo lagt mye bedre vekt på hvordan pucken oppfører seg i spillet, da. Ja, de har det, ja, på Xbox 360, ja. Ja, så den spretter liksom ikke rundt i alle kanter og, noe, og sånne ting. Og så har jo keepera fått nye reflekser og sånn. Men ellers så er det jo bare NHL 14 i litt oppgradert versjon med nye lag og slik. Ja. Ja. Ja, nei, jeg har sett litt videoer fra Xbox 360, og jeg synes det bare så helt likt ut. Menyen og alt var bare helt likt som NHL 14. Ja. Mens hvis du ser på PS4, så er det helt annerledes. Menyen, alt mulig, er oppgradert, liksom. Ja. Så det er veldig rart det virker. Det er helt klart at de har fokusert på neste generasjons spillkonsoler, da, når de har laget det spillet her. Ja. Jeg kommer nok til å gå til innkjøp av en Next Gen, ja, etter hvert. Ja, hva blir det da? PS4 eller Xbox? Det har jeg ikke helt bestemt meg for enda. Jeg sier PS4, for da kan vi spille det sammen. Ja. Men, PS4. Yes, det var egentlig det vi hadde i dag. Var det ikke det? Jo, det tror jeg skal være alt. Gå til med agenda. Yes, da håper jeg dere satt pris på det her. Del gjerne det her videre. Det ble ikke så lang episode i dag. Vi skal som sagt prate litt mer om nyheter og sånn i fremtidige episoder. Så også spørsmål, viktig, send inn spørsmål på Twitter, under YouTube eller på Facebook-siden vår, linker til alt det finner dere. Så nei, det er hyggelig at dere har sett på. Noe du vil si, Ole Marius? Nei, jeg tror egentlig ikke jeg har så mye å legge til her. Bare husk å stille spørsmål, det er viktig, for det har vært veldig tynt. Det har vært veldig tynt med spørsmål, og det er morsomt å svare på spørsmål. Da kan vi liksom få en lang samtale ut av det også. Men snart begynner jo NHL også. Det har vi glemt å prate om, NHL-sesongen. Den skal vi også covere. Ja. Vi skal prate like mye, eller ikke like mye kanskje, men en del om NHL-sesongen også, så bare kom med NHL-spørsmål også til den starter. Så det er vel egentlig det? Ja, jeg tror det... Ja, jeg tror det er alt. Da tar vi det, folkens. Yes. Ha det bra. Ha det bra.